Landsmøtedelegater. Frode var inne på dette med å si, sprenge noen bomber, så kanskje denne her er en liten løsning nå. Forholdet må legges rette til for at Norge skal forbli en energistormakt, hvor energisektoren forblir en viktig del av vårt næringsliv. Bygge ut vannkraft og gjøre det enklere å modernisere eksisterende kraftverk uten omfattende konsesjonsbehandling. Man må kunne overføre konsesjonsbehandling av småkraft til kommunene for å få fortgang i utbyggingen. Vi må ikke sette strengere krav til norsk industri enn EUs regler for å kunne unngå at bedrifter flytter ut. Vi må kunne melde Norge faktisk inn i Euroatom, som er EUs organisasjon for utvikling av atomenergi, og vurdere Norges muligheter og roller innenfor kjernekraft, uten å ta et endelig valg om Norge faktisk skal ha kjernekraft. Det er viktig at Norge skal opparbeide og vedlikeholde kunnskapen om atomenergi. Norge har i dag store forekomster av thorium og har mulighet til å bidra til å utvikle og trygge et mer moderne kjernekraftverk. Vi får faktisk hydrogen og salt ut av dette her, samt at det er også en miljøvernlig løsning. Takk.